Hei, velkommen til dagens kaffe. Mitt navn Malene, og jeg jobber som senioradvokat her i anskaffelsesavdelingen. I dag vi så heldige å få ha med oss Kaspar. Han jobber i vår prosedyreavdeling og husets ekspert, vil jeg si, på anskaffelsessaker for tingretten. Og det passer jo perfekt, siden dagens tema midlertidig forføyning. Kan ikke du, liksom, før vi går liksom nærmere inn på det, forklare liksom hvor vi i anbudssammenheng? Da vi i at det har vært en anbudskonkurranse, eller det har blitt gjennomført, det har kommet inn tilbud. Oppdragsgiver har vurdert tilbudene, og har da kommet med en tildelingsbeslutning som går ut på at vi tildeler kontrakten til leverandør A, da, kan du si. Og da er det kanskje flere leverandører som deltok, og de er ikke så fornøyde med å ikke komme på førsteplass, da. Det skjønner jeg jo. Og da midlertidig forføyning en av de tingene de kan ty til for å prøve å gjøre noe med tildelingsbeslutningen, altså oppdragsgivers valg om hvem som skal få kontrakten. For da er det første, da, når man som tapende leverandør, det første man gjør, er å sende inn en klage til oppdragsgiver. Det bør man også gjøre først, istedenfor å gå eksternt, så henvende seg til oppdragsgiver og forklare hvorfor man mener at denne tildelingen er feil. Og hvis da oppdragsgiver ikke tar den klagen til følge, det er da man nærmer seg en midlertidig forføyning, da. Da er det to alternativer som gjenstår for leverandøren. Det ene er å klage til KOFA, og det er ikke så veldig praktisk som oftest, fordi det forutsetter da at oppdragsgiver må bekrefte at de vil vente med inngang av kontrakten til KOFA har tatt stilling til det. Slik at det blir prioritert, da, men det tar fortsatt noen måneder, og stort sett så vil ikke oppdragsgiver det. Sånn at det er ikke så veldig farbart spor, egentlig. Men derimot, da, og der slår inn midlertidig forføyning, det er noe som man kan ty til da når oppdragsgiver ikke tar klagen til følge, og du da eventuelt må gå til retten, da. Så man sender inn en begjæring om midlertidig forføyning til den lokale tingretten. Klarer du liksom helt kort å forklare oss hva det er for noe? Midlertidig forføyning, det er kort fortalt det skiller seg fra vanlig, også stemning, da, vanlig søksmål på hvert fall to måter. Det ene er at det går mye fortere, altså det er hurtig spor, da. Domstolen agerer raskt på det. Og så er det at det ligger jo kortet, da, eller i navnet, midlertidig forføyning, at det er en midlertidig avgjørelse, bare. Fram til noe. Og det noe er da typisk at det kommer opp det samme spørsmålet igjen. At det blir tatt ut sending, og at det kommer opp en vanlig søksmål senere, da. Innen et halvt års tid, som hovedregelen er. Men det er en midlertidig avgjørelse som går ut på at noen, da, i dette tilfellet oppdragsgiver, da, må unnlate, foreta noe eller tåle noe. Det i praksis her, da, er at i denne konteksten her, er at oppdragsgiver da må tåle og vente med å inngå kontrakt inntil videre. Så midlertidig pålegg mot oppdragsgiver, om at de må avvente kontraktssigneringen av den som de hadde da planlagt. Dette høres jo helt strålende ut, så hva er på en måte vilkårene for at leverandøren skal kunne påberope seg dette? Eller for å ta det i bruk? For å ta det i bruk, ja. For det første, sikringsgrunn, som det kalles, da. Det er da grunn til at du må ha en grunn for å kunne få en hurtig avgjørelse, altså det må haste. Du må begrunne hvorfor du skal få sak i hurtigsporet og ikke det vanlige søksmålsporet. Og det vilkåret der, det er i anskaffelsessammenheng, så er det grunnen til at det haster, er at hvis du ikke får denne midlertidige avgjørelsen fra domstolen, så vil oppdragsgiver da sannsynligvis inngå kontrakten, da. Og hvis de inngår kontrakten, så har du ikke noe annet å gjøre enn å ta ut erstatningssøksmål, da, som leverandør som har tapt konkurransen. Da kan du ikke få kontrakten lenger. Og det er ofte det man har mest lyst på, framfor et eventuelt erstatningskrav senere. Sånn at, og det er grunn nok, det anses som grunn nok til hastegrunn, da, for å kalle det. Sånn at det vilkåret er ikke noe problematisk i anbudssammenheng. Og så er det et annet vilkår, interesseavveining, altså at det ikke må være åpenbart misforhold mellom byrdene for oppdragsgiver, men man måtte vente med kontraktsigneringen sin, kontra da fordelene for leverandøren som bringer saken inn på retten, i å da ha muligheten til å få kontrakten. Og det er heller ikke noe problematisk, egentlig, i anbudssaker. Nei, fordi oppdragsgiver kanskje burde ha tatt høyde for dette her når de planla anskaffelsen i første omgang. Burde tatt høyde for klageomgang og eventuelt forføyningsomgang. Altså oppdragsgiver er forpliktet til å ha en ganske romslig tidsplan, da, i anskaffelsen sin.
Sånn at det ikke noe problematisk, og summa summarum det stort sett det eneste som omtvistet, da, det som man krangler om i retten I disse sakene, da det siste viktigste vilkåret, for å kalle det, og det sannsynliggjøring av hovedkrav, da, altså at du faktisk, at leverandøren faktisk har et krav å melde. Og innledningsvis så sa jeg at du vår ekspert på disse sakene. Kan ikke du komme noen eksempler på type hovedkrav som du har ført, eller som du vet sånn typisk at kommer på spissen, da? Ja, det typiske at da vinnerleverandør skulle ha vært avvist, altså som manglende oppfyllende kvalifikasjonskrav for eksempel, at det på anførselen, da, eller at vinnerleverandørs tilbud skulle vært avvist, fordi at tilbud inneholder forbehold eller tilsvarende som gjør at vilkårene for avvisningsplikt oppfylt i anskaffelsesregelverket. Eller så kan det være at oppdragsgiver har gjort noen grovt urimelige vurderinger I poenggivningen, altså at de skulle ikke ha gitt de poengene som de ga, som leder frem til resultatet. Eller at de har basert seg på feil faktum, at de trodde at vinnerleverandør tilbød sånn og sånn, men så viste det seg, når man leser tilbudet litt strengere, at de ikke gjorde det. Eller da, på sitt slutt I katalogen, at oppdragsgiver har avlysningsplikt, altså plikt til å avlyse konkurransen, fordi de har gjort en feil av en eller annen type I konkurransedokumentene typisk da. Sånn at, men kjernen at det en sak om enhver type, det kan være en sak om enhver type feil som, som leder til at den tildelingen som oppdragsgiver har gjort, altså sagt at leverandør A skal få kontrakten, at den ikke står seg, da, at den lider av rettslige feil, da, for å si det sånn. Sånn at hvis du som leverandør da, tenker at du har et hovedkrav å gjøre gjeldende, hva blir neste skritt for deg da? Da skrittet å sende en begjæring til tingretten, og det bør man gjøre på I rett tid, og det også før kontrakten inngått, for hvis kontrakten inngått, da det ikke noe stort mer å gjøre. Og det aller beste å gjøre det I karensperioden, hvis det en anskaffelse over terskelverdi, altså større anskaffelse, for da får man automatisk suspensasjonsvirkning, da, så da holder det at tingretten mottar en begjæring, sender den videre til oppdragsgiver, og da kan automatisk oppdragsgiver ikke gjøre noe inngå noen kontrakt inntil videre. Hvis man da inngir begjæringen etter karensperioden, så kan man fortsatt gjøre det, men da får man ikke den automatiske suspensasjonsvirkningen, som betyr at man bør være litt ekstra, følge litt ekstra med, helst be oppdragsgiver om å bekrefte at hvis jeg sender begjæring nå, kan dere bekrefte at dere ikke vil inngå kontrakt. Og hvis du ikke får svar på det, eller nei-svar eller ikke-svar, så bør man da be tingretten om å avsi en såkalt fare ved oppholdskjennelse. Det en sånn hurtig kjennelse, kaller det, som går ut på at tingretten avsier en veldig midlertidig kjennelse, ekstra midlertidig kjennelse, avgjørelse, som den kan gjøre da uten at oppdragsgiver en gang har fått muligheten til å uttale seg, altså en kjennelse, som basert på en ensidig basert da på den leverandøren sin versjon da, av hva som skjedd. Men det du sier nå at det ikke tilstrekkelig bare å juble når karensperioden har gått ut. Du må egentlig vente til kontrakten signert før du på en måte med sikkerhet kan vite at det ikke kommer noe da. Ja, fra oppdragsgiver sin side og vinnerleverandør så ikke det at karensperioden har rett ut, det betyr ikke at ikke det andre kan gå til retten med en begjæring om midlertidig forordning. Det eneste konsekvensen som sagt at man ikke kan få den automatiske suspensasjonsvirkningen. Ja, det nok en viktig presisering. Begjæringen sendt til oppdragsgiver. Hva blir på en måte videre prosess for gangen I dette? Da blir det oppdragsgiver, får dette på bordet, må inn I tilsvar da, til retten, og så vil det bli enten av at retten kaller inn selv, eller at en av partene ber om det, avhengig av hvor I anskaffelse eller terskelverdi man Uansett så blir det et rettsmøte da, muntlig forhandling som det heter, og det egentlig en ganske alminnelig rettsak. Som man ser det, sett fra utsiden så vil man gjerne ikke se forskjell på at det et rettsmøte I en muntlig forvending eller en vanlig hovedforhandling da, vanlig, I et vanlig søksmål. Annet enn da at de gjerne litt tettere, det hurtigbehandling det utgangspunktet jeg snakker om, og det innebærer da at nesten uansett hvor store verdier som på spill der, så det helst bare en dag I retten, og absolutt helst maks to, da. Sånn at man må prøve å
tette seg inn så mye som mulig. Da. Men ellers er det advokatinnlegg og vittner og partsforklaring og så videre som vanlig. Det høres jo ganske likt ut som en ordinær sak, som du sa. Men hva med frister da? Er det samme type liksom, krav til frister og tidspunkt for når man kan fremsette nye anførsler, så som man vet er ganske rigid i forbindelse med vanlige rettssaker? Nei, det er ingen frister helt tatt. Så da kan man kan sende inn, komme med nye bevis og nye anførsler og alt du vil, egentlig når du vil og hvor sent du vil. Det eneste, det blir ikke avskåret, da. Du kan ikke si, ingen kan, eller retten kan ikke si at dette kom for sent, nå får du lov til å gjøre det, eller gjøre gjeldende slik og sånn. Slik at det eneste egentlig, straffen, da, riser bak speilet på å være sent ute med ting, er at det kan få betydning for saksomsatsavgjørelsen. Mm. Så selv om du vinner, så kanskje du ikke får alle saksomsatsene fordi du var for så sent ute med noe. Mm. Og eventuelt da, så kan du, da, det rettmøtet bli utsatt da, med noen dager, eller for eksempel. Da. Men det er en ganske mye mer dynamisk prosess enn vanlige søksmål. Slitsomt for advokatene, da. Ja, det kan det jo være. Det kan være mye som kommer rett før. Ja. Si du som leverandør da, er så heldig å få medhold. Kan du på en måte feire umiddelbart, eller hva blir prosessen videre da? Hvis du vinner, leverandøren vinner, og da har retten sagt at oppdragsgiver må vente med å inngå kontrakt til da, dette senere tidspunktet, som er at det kommer et senere søksmål, da. Vanlig søksmål, det er et vilkår gjerne for forventning at den som vinner må ta ut et søksmål samtidig. Men i hvert fall da, hvis du vinner, så har oppdragsgiver to valg, eller tre egentlig, men i praksis to. Det ene er å anke til lagmannsretten, og det følger jo da hurtigsporet, sånn at det vil jo komme for lagmannsretten da innen forholdsvis kort tid vanligvis. Mm. Anke da, eller og bare rette seg etter tingrettens kjennelse, og så tingretten sier at nei, oppdragsgiver, dere kan ikke inngå kontrakt med A, dere må vurdere, ta en ny vurdering, hvor dere da må legge til grunn at leverandør A må avvises, for eksempel, da, som da betyr at i praksis så må oppdragsgiver gi kontrakten til andreplassen. Da. Mm. Hvor da, med handlingsnærtid da, er å følge tingrettens beslutning om det, og bare gjøre det, omgjøre. Mm. Og da har jo den som tok saken i retten, har da fått akkurat det. Så da kan du feire. Ja, til slutt da, når kontrakten inngått, du kan ikke feire flere kontrakten inngått uansett, men ikke noen av partene, jeg må si. Men det er det ene. Det er de to, mener jeg. Og så er det tredje alternativ, som er helt hypotetisk, og som knapt har skjedd noen gang, tror jeg, i Norge, at oppdragsgiver sier, ok, men da bare venter vi da. Nå har vi fått en kjennelse mot oss. Da bare venter vi på at det samme spørsmålet kommer opp for retten i dette, ikke forføyningsdrakt, men i vanlig rettssak, søksmål, stemning, format. Noen måneder senere, typisk da. Og det skjer ikke i praksis, så det er oppdragsgiver kan anke eller bare rette seg etter beslutningen. Det er det som skjer. Ja, og motsetningsvis da, hvis du er så heldig at du ikke får medhold, kan du da anke, eller hva? Hvilke handelsalternativer har du da som leverandør? Da kan du anke, men det i praksis da, så kan du ikke det, eller så er det ikke noe å anke over, fordi da hvis oppdragsgiver vinner i tingretten, så vil de typisk bare gå rett på å inngå kontrakten etterpå. Og da er det ingenting som hindrer dem i det, altså det er ingen pålegg for retten å bare vente, for de har akkurat vunnet da forføyningssaken, altså de som kom på typisk andre, de har ikke fått gjennomslag for at oppdragsgiver skal ha et pålegg om å vente med å inngå kontrakten, så da bare inngår de kontrakten, og da er det ikke noe anke over lenger. Så da må eventuelt da kan de som har tatt forvendingssaken, kan vurdere da å ta et erstatningssøksmål i stedet for da, senere. Men taper du tingretten, altså, egentlig så er det tingrettsbehandlingen av forvendingssak er veldig, veldig viktig, fordi for leverandøren som tar det inn, fordi taper de der, så har toget gått. Mens hvis oppdragsgiver taper, de derimot har hånda på rattet, og de kan da velge å anke, og da kan saken fortsette i rammasheten. Men utover det at man kan tape saken, er det noen andre nedsider for leverandøren å ta en sak for forføyning? Og som du sier det nå, så høres det ut som du bare kjører på. Bare noe på uansett. Ja, altså bare default. At du, ja, nei, altså det er jo, hvis du taper, så må du jo som krystallklar hovedregel dekke begge parters saksomkostninger. Det kan være dyrt. Og så er det for så vidt en annen ting, og det er en liten kuriositet da, innenfor forføyninger, at kaller det at en risiko da, ved å begjære midlertidig forføyning er at hvis man
begjære midlertidig får det fra tingretten, og så viser det seg senere at det skulle ikke fått, så det en objektiv erstatningsregel da, som går ut på at den som har fått en forvending som ikke de skulle ha fått, objektivt ansvarlig for tapet som for motparten i den perioden denne midlertidige forvendingen har vært. Og det sånn generelt, for midlertidige forvendinger, så det kjempeviktig å være klar over hvis du liksom, skal gå på å bruke dette virkemidlet for å hindre en utbygging eller noe sånt. Men i anskaffelsesaker så den regelen i praksis uanvendelig. Ja. Men da håper jeg at dere også dermed har blitt litt klokere på dette med midlertidig forføyning. Det har i hvert fall jeg. Og så får vi takke da, for at dere tok kaffen med oss, og så ser vi frem til neste kaffe.